Nei, men hele folkens, og velkommen tilbake til nok en episode av Fution. Og i dag er vi på episode nummer 18. Og det vil si at det er to episoder som gjenstår før en eventuell livestream. Da, hvis dere ønsker det, men jeg antar at dere ønsker det. I dag så skal vi spille den ultimate final-kampen i da Divisjon 4. Vi har tre kamper igjen, men det eneste vi trenger er tre poeng på en av de. Så om vi ikke vinner titeren, så skal jeg gjøre forfeit. Da skal jeg ta Sprite and Banana Challenge, men jeg antar at det ikke kommer til å skje, så ikke skaff dere forhåpninger nå. Men folkens, dere klarte å treffe sykt mange likes i forrige episode. Hvis dere klarer å gjøre det samme i denne, så har jeg en veldig fin overraskelse for dere i morgen. 1250 likes, så har vi en pack-åpning i morgen. Og det er ikke en hvilken som helst pack-åpning, den er veldig original og veldig unik. Så klikk til like-knappen, så kommer det en litt annerledes, uorthodox pack-åpning ut i morgen. Men dere vet reglene, la oss bare pjomme bla opp grunnloven. Og her står reglene, her står alt som du trenger å vite. Vi har da muligheten til å spille med gullinforms om vi rykker opp. Eller sølv, jeg tror muligens det er sølv. Men ja, det er besides the point, vi vrir om til neste side. Der har vi den, vi har da kickers-samlingen. Og i dag har jeg veldig store forhåpninger om å få enda en skandinavier. Forrige episode fikk vi John Guidetti. Vi startet denne episoden med Jax Martinez. Beveger oss videre til Lacazette. Ok, det er nice. Neste spiller er... Åh, legenden Johan Cruyff. Det der er triste saker. Men vi får i hvert fall han. Det er trist. Men vi får... Oi! Vi får faktisk en skandinaver. Hiljemark. Altså, jeg vet ikke hvor god han er, men det er jo veldig kjekt å ha han. Det var en svenske. Vi beveger oss videre til Gaitan. Hva greier med at vi får Gaitan etter hver eneste svenske vi får? Og så siste spiller er da Harry Kane. Ja, da, men det var en solid pakke. Vi får da en skandinaver pluss Johan Cruyff. Det er veldig trist det som skjedde, men vi må bevege oss videre. Vi beveger oss videre til første kamp. Motstanderen vi møter på... Oi, det er et fett lag. Ok, greit. Det er bare spisser på topp. Det er spisser på vingene også, Jaguar og Dybala. Men det er tre timer til season, så det er ganske interessant. Formasjonen er jeg dog litt usikker på, så la oss bare kline til og se om vi kan få til seieren her. Åh, se på det der fra Breitveite. Altså, Breitveite er dritgod på det spillet her. Ok, greit, vi snurrer innover. Tar en liten rullett innover. Åh, kom igjen da, Breite. Her flyr vi gjennom med Breitveite. Hva skal vi gjøre her nå? Vi går bare forbi, ja. Det er en god idé. Chipper den innover til Eriksen. Eriksen, hva er det du gjør? Vanligvis tar jeg frisparka, men det der var en veldig gunstig mulighet. Derfor legger vi den ut hit. Skal prøve å få den med oss med Mike Jensen. Der de gir tre på første. Der! Hæ? Ok, Sisto. Nå går vi innover i banen. Innover igjen. Og nå surrer vi helt med laget hans. Kom han, Sisto. Det der er straffespark. Ja da, Sisto. Nå må vi bare sette den her da. Altså, nå er jeg litt i tvil. Vi setter den litt til venstre, litt i midten. Og der bør den... Åh! Altså, hvorfor er jeg så dårlig på straffer? Altså, straffer er noe jeg ikke klarer på det spillet her. Åh, se på den passningen der fra Spike, da. Den er veldig stødig. Sender gjennom Eriksen. Nå, Eriksen. Nå, Eriksen. Nå er det deg mot resten. Eriksen, Eriksen, Eriksen. Der til! Ja da! Det var så vilt på tide. Kontringsspill i verdensklasse, og Eriksen avslutter et ellers strålende angrep med en strålende avslutning. Ok, Eriksen, Eriksen. Der, Eriksen. Kan du score og punktere kampen? Åh, det er så deilig når det løsner. Der har vi en kompis. Og der var kampen over. Det er så nydelig å vinne sånne kamper, for hvis jeg hadde tapt, så hadde jeg vært langsur. Og som dere kan se, vi har nå vunnet titlen. Yes, get in there. Vi er nå offisielt i 3D-divisjon. Det er meget bra, men hvis vi bare gjør sånn, svopp, grunnloven, vet du. Nå skal vi ta og unlocke enda en spiller. Og siden det er en kronologisk rekkefølge med hvem vi får i form av nasjonaliteter, så får vi en nordmann i denne. Og ja, dere vet, nordmenn er ikke så ekstremt gode i fotball, så derfor blir denne spilleren drøtt Markus Henriksen. Ok, greit, vi kan bruke Markus Henriksen nå i hvert fall. Det er en link til Fischer, det er en link til Sørloth, det er en link til mange Eredivisie-spillere, så det kan bli bra. Vi har i hvert fall hatt i disposisjonen nå, som er ganske greit. Men så har vi dere gutta igjen, og jeg tror jeg kjører på med dere i 3D-divisjon nå. Nå, mine kjære gutter og guttinner, møter på... Oi, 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 oi! Altså, det er interessant, altså. Det er et fullt svensk ligalag, pluss den der svenske venstrebekken. Og det er litt sånn der futionen-ish i 9D-divisjon, vil jeg si. De to bronsespillerne kjenner vi godt igjen i hvert fall. Den her er faktisk ikke lov å tape nå, vi bare kjører på, gutta. Eriksen, vi delger til... Og goal! Der er en fin introduksjon til 3D. Altså, han er bronsekeeper, eller selvkeeper, jeg husker ikke helt, men uansett, det er en svag keeper, derfor er det bare å skyte. Her kommer Breitveite, ut på en uvant posisjon. Vi går innover derfor går vi innover, derfor går vi innover! Breitveite, min beste venn. Trist i og med at det er en videokarakter, men det går veldig bra. Sikker på at han er en real god gutt i virkeligheten, og jeg altså kunne blitt bestekompis med han karen her, fordi han er fantastisk i dette spillet. Åh, den er stygg! Det er garantert rødt kort. Rødt! Åh, ja da, det ble rødt også, jo! Altså, det der er stygge scener. Eriksen gir den ut til Joshua. Nå er det bare å løpe Josh. Josh kommer til å ta finesseskuddet. Litt ambisiøst, men det blir et passning akkurat ved offside. Sisto, sjekk den her. Åh, snabbas! Dette er ikke bra Rosenborg går igjennom. Han er ikke pacey, men han kan score mål, og derfor må jeg være on... Åh, det der er ikke straffe. Men greia er at vi redder den, så det går fint uansett. Han legger jo den i midten.
Eller ikke. Brighty, se på Brighty. Tunnelen, han får det med seg. Han får det faktisk med seg. Det er det de nærmeste. Eller at den går inn på en eller annen måte. Oh yes, 3-1, 3-1. Oi, den så jeg komme. Hva gjør vi? Vi legger den i nærmeste. Åh, hva sier vi til det, folkens? Lekende lett, lekende lett er det. Her er enda et rødt kort. Åh, det ble rødt også, ja! Jeg støtter den, jeg hadde altså dommeren. Det der var støkt. Det er ikke ball, og det er rett bakfra. Åh, der kommer Eriksen, ja. Ok, greit, nå er det bare å løpe, gutta. Kommer keeperen ut, det gjør den. Da chipper vi. Åh, altså, det der er ikke lov. Sisto med magien, sisto med magien, sisto med magien. Åh, det der er straffespark, ja. Nå er det på tide å putte straffespark. Og nå skal vi gjøre det på spektakulært vis. Kom igjen da, kom igjen da. Oi, abo, hva skjer? Ok. Man må prøve på sånn, jeg leder med god margin. Det er lov, folkens, det er lov. Og der har vi en leken 5-1, 4-1 seier i første kamp i 3. divisjon. Det sier vi ja takk til. Og siste lag vi møter på er et lag med Suarez og Neymar. Altså, jeg trenger å si noe mer enn det. Ok, er en Joshua King som går igjennom? Det er det så absolutt. En Joshua King der, ja. Kom igjen, Joshua. Kom igjen, Joshua. Du har mye pace. Du kan legge den i nærmeste. Der kommer Eriksen. Skårer! Ja. Åh, der ble det svett, gitt. Åh, den der er viktig. Det er først Eriksen som sender gjennom King. King bommer, men så har vi Eriksen der. Er nådeløs med det skuddet der. Nei, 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 nei. Ok, er en King på tur her da? Eller en Breitveite? Jeg driter i hvem det er. Så lenge han skårer, så er jeg veldig fornøyd. Altså, de tar det utenfor. Åh, han står stillestående og limer den opp i krøsset. Det bare forklarer hvordan kaliber han er. Er ikke stort jeg kan gjøre med det der, gitt. Altså, Kasper kunne kanskje ha rekten, men det er et fantastisk skudd, det er det. Nå går den gjennom her. Åh, det der var to mål. Dritkjapt. Nå må jeg snappe opp igjen, ass. Hæ? Den ekkerne returen der, da. Nå ble det plutselig totalkollaps på slutten av første omgang. Her kommer Sisto. Sisto legger den inn. Der har vi! Der, ja! Det blir for lett, rett og slett. Tetti kommer som en flyvende baron og stanger den inn. Vakkert. Der, ja, det er ikke offside heller. Det er Mike Jensen. Han chipper den. Den kan være ambisiøs, men det er nesten. Er du helt mongo? Den ballen ruller i 1 km i timen, og du må punche den ut. Han får med seg ballen uansett hva som skjer. Hvis han skårer nå, da klikker det for meg. Altså, åhåhå! Se på Sisto her, se på Sisto her, se på Sisto her, se på Sisto. Det der er vakkert. Kom igjen, gutta. Vi har fremdeles sjanser. Her har vi Breitveite. Dette må være goal. Åh, kom an. Sånn, nå er vi på vei gjennom her. Nå er vi virkelig på vei gjennom. Nå legger vi den i nærmeste. Bra, Sisto. Kom igjen da! Det har vi gjort det av den mest ufortjente storseieren jeg noen gang har vært borte i. Altså, jeg har en løk i mål. Altså, Kasper, det er liksom helt tangerubakken-tendense bak der nå. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, om jeg skal ha en ny keeper eller hva jeg skal gjøre, men Kasper gjør ikke jobben, ass. Vi har 1 seier, 1 tap. Vi trenger bare 18 poeng for å rykke opp. Det skal vi i hvert fall klare. Utenom det så håper jeg dere har likt denne litt turbulente episoden av Futionen. Vi er tilbake med episode 19 på da fredag, hvis dere får til 1250 like. Pack-opening også på onsdag, det blir interessant. Utenom det så håper jeg dere har en fantastisk dag. Mitt navn, det er Andulle. Ditt navn, det er Legende. Og vi snakkes.